Marianne Hansen, dere har nå vært på Sørumsand videregående skole i dag. Hvorfor det? Ja, vi hadde lyst til å besøke en skole som kan vise de resultater da, når det gjelder frafall og at ungdommene går lenger på skolen. Og da har vi dratt hit, som har medført at vi har lært masse om hva konkrete ting man gjør for å få ungdom til å trives bedre, få elevene til å ha det morsommere på skolen, men samtidig også møte opp og yte og gjøre lekser og komme seg gjennom skoleløpet. Ja, hva er det dere har gjort ved denne skolen som er så riktig? Tatt utgangspunkt i forskningsresultater, satt ting i et system, satt ledelse og oppfølging i et system, og at vi tror at ungdommen, eller vi vet at ungdommen liker når vi forventer at de skal yte sitt beste. Og da får vi så langt en positiv utvikling, og så er det å stå på videre. Dette tar tid, bygge stein på stein. Men innenfor et system som vi kan få evaluert og justert og tilpasset. Hva er det viktigste du har lært her i dag? Jeg har lært at det fungerer bra, det å ha forventninger til elevene og til lærerne. Om at en skole er ikke bare å være, men også å lære. Og når det er helt tydelig fra ledelsens side at det er det vi er her for, så skjønner elevene det. Og så oppfører de seg deretter også i større grad enn alternativet, tror jeg. Og det er én ting vi har lært. Mitt inntrykk er at skolen her ser hver enkelt elev og har laget systemer på hvordan det skal følges opp, og gjør det systematisk. Og det er jo en drøm å få hele Skole-Norge til å fungere mer systematisk, og at det vi vet fra denne skolen og en del andre skoler, for det er andre skoler i Norge som gjør det bra, at det blir gjengs i alle norske skoler, og at det ikke henger sammen med flaks om man går på en sånn skole som dette er.